Jeg gikk på tur til verden sammen med min lille sønn Fimanfanan. Det er deilig og nydelig å gå på tur sammen med Fiman. Han er kjempeflink å gå. Av og til klarte jeg ikke å gå forbi ham. Her, dagens natur er sånn. Kan jeg filme deg, Fiman? Nei. Hvorfor? Kan jeg få lov til å filme deg, Fiman? Nei. Ok. Heller ikke et bilde? Jeg heller ikke et bilde. Hvorfor liker du å ha bilde og film, video? Jeg liker ikke å ha... Ok. Jeg liker fiske. Ok, jeg må respektere deg. Eller din motivasjon. Nei! Ok, jeg kan ta lua di. Er det greit? Ja. Eller litt med brille. Er det greit? Brille. Er det greit? Ok. Ok, det er nok. Nå kan vi gå tilbake. Dra hjem. Kan du komme hit? Nei, ikke bilde. Ok. Sånn, gå hjem da! Ja.